Velkommen. Vi skal nå se på prosentvis endring over flere perioder. Et godt eksempel på dette kan være hvis vi tar utgangspunkt i at vi setter penger inn på en bankkonto. Penger som står på en bankkonto blir det beregnet renta hvert år. Lar vi pengene stå der i flere år, så blir det beregnet rente av pengene man satt inn, i tillegg til rentene man har fått de tidligere årene, altså renters rente. I vårt eksempel så setter vi 10 000 kroner inn på en bankkonto. Den bankkontoen, der får vi 3% rente på pengene våre. La oss nå se hva som skjer hvis det står 8 år i denne banken. Og for å finne ut summen etter 8 år, så bruker vi den gode gamle formelen for prosentvis økning. Vi tar pengene som vi setter inn på kontoen, så må vi gange med vekstfaktoren til 3%. Og vekstfaktoren med 3% økning, den regner vi ut. Det er økning, så da er det 1 pluss, også prosentfaktoren til 3%, som er 0,03. Altså, vekstfaktoren er 1,03. Så 10 000 ganger vi med 1,03. Og da har vi summen på konto etter ett år. Så 10 000 ganger 1,03, det er hva vi sitter igjen kontoen etter ett år. Men pengene skal stå her i 8 år, så det vi gjør da er å gange med 1,03, altså vekstfaktoren en gang til. Da har vi hvor mye som er på kontoen etter 2 år. Tilsvarende, hvis vi ganger enda en gang, så har vi etter 3 år, 4 år, 1,03, 5 år, 1,03, 6 år, 1,03, 7 år, og til slutt 1,03. Da har vi pengene på konto etter 8 år. Hvis man regner sammen det, så får man 12.668 kroner. Hvis du setter inn 10 000 kroner på en konto, du får 3% rente per år, og lar de stå der i 8 år, så skal du ha 12.668 kroner på konto. Men dere ser sikkert at det er veldig tungvint å gange med vekstfaktoren, spesielt hvis vi ikke snakker om så få som 8 år, men hva hvis det er hundrevis år? Og da ser vi på hva vi egentlig gjør her, og husker litt tilbake til da vi hadde om potens. En potens er jo egentlig bare et grunntall ganget med seg selv et visst antall ganger. Så det vi har her er jo vekstfaktoren 1,03 som er ganget med seg selv mange ganger. Så hvis vi lager en potens med grunntall 1,03, så teller vi opp hvor mange ganger den er ganget med seg selv. Det er jo 8. Så vil jo det være akkurat det samme. Så vi kan bytte ut den lange rekka her med en potens med grunntall som er vekstfaktoren, og eksponenten er da antall år. Så da kan vi skrive det samme stykket på en litt enklere måte. Summen på konto vil da være 10.000 kroner ganget, denne gangen en potens, med grunntall som er vekstfaktoren, og eksponenten er antall år. Så hvis vi skal ha prosentvis endring over flere perioder, kan vi skrive det som en formel. Vi bruker bokstaven B, det er sluttsummen. Det er det samme som B0, det er summen vi starter med, og det skal ganges med en potens,
Kanskje det er vekstfaktor. Ofte er det det. Opphøyd i n-te. Og denne n-en, det er da antall perioder. Oi. Det kan være år, det kan være måneder, det kan være dager, og så videre. Og denne k-en, det er vår vekstfaktor. Og denne b-nullen, det er startverdi. Og b er da sluttverdi. Sluttverdi. Sånn. Så dette kan brukes på alt, enten det er penger i en bank, eller det er populasjonsutvikling, altså hvor mange dyr eller mennesker det er i en by, hvis de øker eller minker med et visst antall prosent hver måned eller hvert år. Så prosentvis endring over flere perioder kan altså løses på denne måten.